Halo. Halo. Box. Hey, hey. Box, you slowpoke. Du är slowpoke. Men okej, okay, vi tar den därför. Ja, hej folkens, detta är Nikolaj på Focus on Gaming. Marius, introducerar dig själv. Nej, jag är inte slowpoke. Du är inte slowpoke. Nej, du är Marius. Det är Xena. Och här har vi Max Max. Ja, Max Max, du kan göra din egen intro till folk, vet du. Han är ju med webcam. Oh my god. Ja. Släng in ett bild av oss, bara ett random bild. Akkurat, 3, 2, 1, där slänger du in ett random screenshot av oss. Ja, det är det? Ja. Jag kan ja. Snappa mig själv så kan du få se. Ska du ta det? Jag kan stalka dig på gamla webbsidor så den fortsatt går. Ska du stalka dig? Oh no. Men okay. Det har ju skett ett ändringar här off-cam. Selvfølgelig. Marius bestämde ju sig för att gå miner 4000 och minet en miljard ting. Ja. Ja, jag minat nästan 40 dia. Han är eller lite av det är max som har skaffat och lite av det är MF. Han kondenserade den. Ja, den kondensern. Och här ser jag då vårt nya power supply system eller power energy system. Den här är då en slags evigvarande billig strömkilda. Hvis dere ser her da, så er det rett og slett bare de to pumpene her som pumper en lavbøtte herifra. MC som blir lagt inn her. Sånn at lavbøtten bort her inn i en geothermal generator. Som da igjen lager strøm og sender bort til batboksen. Grunnen til at vi da har de her rubberne, det er jo fordi at vi vil ikke ha flere lavabøtta i sirkulasjon enn hva han bruker. Hvis dere ser her, så blir det sendt tilbake faktisk nå, så hey. Det er jo litt waste lava som blir sendt frem og tilbake der. Ja. Kan jeg finne noe? Ja. Skal vi... bruke mest mulig strøm. Kan jeg prøve å ta 20 glowstone? Ja. Ja da. Okay. Men... Vi okay, kan gå igenom hvordan denne geotermalen blir laget. Ja, men... Ja, okej. Geotermal. Jeg tenkte, vi har satt opp en plan for dagen. Vi er veldig planlig nå. Så da skal jeg starte på hele trackingen her til togbanen. Wow. Du skal vel forklare deg greien der. Og vi har gjort mye off-camera på testing-server også, for dette her er... Wow! Dette her er slit. Ja. Ja, det her er slit. Ok, men lad os rett og slett starte med jobben. Ja, der er for å starte. Jeg må bare slite med å komme inn på tracket igjen. Jeg husker jeg skal en gang. Jeg husker ikke hva jeg sa. Hva sa jeg skulle? Nikolai. Ja? Bare se opp på den kiste her, så kan vi se oppskriften på en energy collector som vi skal lage nå. Mhm. Som får den energy kondenseren til å gå helt ut og magisk. Ut av magisk? Automagisk. Automatisk. Ja. Okay, men jeg kan leve med det. Ja, det tror jeg du vil også. Ja. For jeg og Marius regnet på det, og jeg tror vi fant fram til at man trengte 2 timer for den energy collectoren. Marius, for det bra? For å lage en diamant. Ja, noe sant. Hvorfor får ikke jeg suttet denne her i full cam nå, da? Ok, fem av minst. Eller full størrelse. Må jo sitte hjemme og klør seg i bakhodet. Du. Au! Se! Ser du MC'en? What? Ser du MC'en? Den går av seg selv. How do you do it? Au! Den her? Svenske sammen. Så, ja, men hvor lang tid vil denne bruke, da? Ja, vi regner jo på det som cirka 2 timer på å lage en diamant. 2 timer på en diamant. Men så spørs det, hvor mye kan vi lage med en diamant? Veldig mye. Sånn. Nå blir det 2 forskjellige aspect ratio i... Ja, men det er jo bare det. Er ikke det? Jo da. Det er du som skal redigere. Vi sier det er gøy. Ja da. Hvis vi klarer å i det hele tatt få multicam-grunnet... Ja. Ja, hvis ikke, så tar vi mitt klipp, og mitt klipp er veldig fint.
Det var noe jeg skulle gjøre. Nå går jeg inn i teil hele tiden, for at Max bestemte seg for å være teil. Ja. Og så, nå, se her. Se, så fint. Det her kommer ikke til å gå bra. Ja, nå lager du den her der. EMC, som går ned her. Som igjen gir EMC til denne. Som igjen lager flere lavabøtter. Som igjen gir oss mer strøm. Jeg tror vi må tømme litt rubber her nå. Ja. For den kommer til å lage mange lavabøtter. Ja, men vi vil ikke ha alt for mange i sving heller. Nei, sånn. Det er bra nå. Ok. Greien nå er at jeg skal ut på en long journey med å grave opp at det er en del greiene vi har gjort. For når vi fant ut hvordan systemet fungerer, så må jo jeg... Jeg må gjøre en navire. Og jeg må gjøre en hakk videre enda enn det. Ja. Så dette blir mye av. Vi skal ikke begynne på MFE og Transformeren, da. Så vi får gjort det. Jo. Det skulle vi ha gjort. Men jeg skal bare vise rett igjennom hvordan denne geotermalen blir laget her. Ja. Den blir jo laget med glass på siden, en M2 empty cell oppå, en generator og refined iron. Det er jo egentlig en basic setup. Veldig enkelt. Ja. Og så gjorde... Det er det Mario sier, men egentlig brukte han 5 timer på å lage henne. Ja, med alt miningen så ja. Brukte 5 timer på å lage henne. Sånn, nå er Transformeren ferdig. Åh, nei! Bare kommer jeg tilbake og lager... MFC. MFC. Nei, MFE. Ja. Hva den heter. Energy cell. Det er jo enkelt. Vi lager 4 sånne. Det synes du egentlig ikke, Marius, at det er enkelt. Jo, eller? Nei. Nei, jeg synes ikke det er enkelt nå når du har tatt alt redstone min. Hvor har du gjort alt av redstone, men? Jeg går og holder på mye av det. Kunne du komme tilbake med... Jeg er under vatten. Jeg tar den. Au! Gi meg. Her har jeg holdt på lenge med å... Vi trenger 8, 16, dobbelt 16, 32. Ja. Det er ikke nok. Nei. Kastet... Åh, jeg kastet ut. Jeg trodde virkelig jeg kastet det inn i den greien. Hvor er det da? Her. Hæ? Her. Hvor er her? På broa. Åja. Så ligger det. Og så kan du ta det der. Sånn, ja. Jeg bruker ikke denne togbanen deres, jeg, som dere liksom skal lage. Du bruker den fine gjennom her veien, du. Ja, snarveien. Er det så ille snarvei det? Ja, den bruker litt lengre tid. Ja. Hva snarvei? Men nå gikk jo du over brua først, så det hadde tatt lengre tid for deg å gå tilbake fra tilbake over brua og gjennom. Ja. Den greien jeg har laget på evigheter timer på. De må lades opp dem, tror jeg. Ja. Nei, det må de ikke. Det er det på craftinga, men du trenger ikke også å... ...lade opp. Men jeg bruker evighet å lage på det, ikke sant? Ja, for det er de som holder... ...den, sant? Greit, nå trenger vi... ...to ganger inn skull cable. Ja, da må jeg finne noe gull, da. Det er ikke sikkert du har mastery til det enda. Jo, det har jeg. Kunne du ha laget det mens jeg laget... ...machine box? Nei, det er ikke så vanskelig å lage. Det tar litt tid. Det tar litt tid med... ...find iron. Ligger det her? Ja. Åja, vi hadde masse gull, ja. Ja da. Vi trengte bare én.
Nei, vi trenger fire. Ja, ja, ok. Jeg har ødelagt sorteringssystemet ditt i den der krystallkista, ja. Åh, oh, nei! Jeg er så vant med å bruke den inventory tweaks til å, så til å sortere inventory og kister. Oh. Og den trykker jeg på hver gang jeg skal ut av en kiste. Åh, oh, nei! Jeg håper det ikke viser noe interessant, for dette her var med bygge. Bygge. Ja, jeg viser noe interessant, men hvordan skal jeg få gitt det til deg at det skal bli interessant, da? Du gjør aldri noe interessant for oss på en måte. Nå, takk da. Sorry for den. Jeg trenger sånn. Jo, jeg og Marco som gjør noe, gjør det mest interessant her da. Ja, ja, det kan vi, det kan diskuteres. Har vi en maskinblokk? Ok, men har du ikke en effektiv pickaxe? Eller kan dere ta det? Jeg har en diamant pickaxe som har efficiency and unbreaking igjen. Den er ikke for, den, nei, litt for efficient. Nei da. Vi kan bare bruke den her. Kan jeg bare cap opp energy crystal dere? Nei. Nei. Nei, nei, nei. Please, don't! Vent, jeg lurer på hvorfor det bare var en energy crystal, ja. Nå begynte jeg å lure, hva var det jeg egentlig skulle? Du skulle ha en pickaxe? Ja! Og så skulle jeg finne noe greier. Nikolai, se her. Ja, men jeg må ha noe gjære også. Nå dør du ikke, for det der er my precious. Hæ? Nå dør jeg ikke. Er det sånn at jeg overlever evig? Er det sånn det? Oh my god! Ja, hvorfor går vi ikke? Hvorfor går vi ikke alle rundt og holder på den der? Hva? Ja, Max sier vi lever evig med den der. Now! I can go in a swimming tour! Vi kan gå her. Ja. Oh my god. Vi går. Forbi stuck animal. Oh nei. Du vet at hvis du spurter og hopper når det er bare to blokker høyt, så går du ekstremt raskt. Merket dette. Mobilen min fant ut at det var gøy å lade. Så glemte jeg ikke noe ting jeg skulle til meg. Nei, eller jeg har vrensje. Jeg må ha denne vrensjen. Bang! Den var ikke så efficient som jeg hoppet på. Jeg tok feil. Sånn. Max, den var ikke så efficient som jeg hoppet på. Jeg hoppet han skulle være sånn så forbannet... creative. Sånn at du kan bare... Nei, det er han ikke. Akkurat. Men hva skjer med den MFE nå? Egentlig. Han blir om til en ringeklokke. Men prøv å si... Disse tingene er at han har ikke lava her. Oh my god, så jeg tramper oppe. Ja, jo, det har han. Jo... Men det ikke høres... En ting. Kan jeg ikke høre forskjell på mikrofonen min? Nå spør jeg ikke dere, nå spør jeg seerne. Jeg har en sokk på. Hva skjer om jeg bytter dem her nå? Hva skjer hvis du tar en sokk på mikrofonen? Han blir bedre. Jeg tror... Funker det bedre? Nei! Nei. Å ta en sokk på, jo. Det funker veldig bra. Jeg skjønner ikke den her, ja. Sokken demper for... noise... Slutt å snakke om sokken din. Sokken min er ganske fin. Just saying. Ok. Den her får strøm nå da, så nei, det er ikke fra solcellepanelen, det. Den får strøm, ja. Men den her MFN står helt stille. Ja, men se her da. Den får strøm fra noe da. Men det er bare for meg. Får strøm nå? Bak deg. Åja, den får strøm fra den, ja. Ja. Damn. Hvis vi bare... plopp. Folk som ser på bare begynner sikkert å lure, åh, hva jeg gjør på? Jeg har med hull i veggen, det er det jeg gjør på. Vann går vekk. Ja, se hvor mange som bruker en tunnel, men den er genial. Hvorfor står det en skeleton i huset vårt? Det liker jeg ikke. Au, skutt. Emma glass. Da er glasset borte. Nå klør det på albumen. Fordi... Klør alt det.
klarar alltid. Det är önskat. Önskar att du skulle klara på albumen. Har du problem att du klarar på albumen? Tänk inte med det. Nej, jag vet inte allt vad som gör det här. Du vet inte om du har problem med att klara på albumen? Okej. Så... Han får alltså inte ström härfra. Nej. Så jag gör som... Den här fyller sig också upp då. Nej, Max. Är det fler inputs eller är det fler outputs? Är det bara mig här i Minecraft? Det ska vara 5 inputs och 2 outputs, men jag. Nej, det är en sån... Är det en output? Nej, det är 5 stycken samman i alla fall. Jag gjorde... Det är 6 sidor på en. Så, och så är en av dem en eller annan, men nej, den ena, är det output eller input? Jag vet inte. Jag gör... Jag har lyst til å spørre om noe. Det er 4 bøtter i sirkulasjon nå. Jeg har lyst til å spørre om noe til seerne. Ja. Er det bare jeg som føler meg alene med å vite denne tech-greier? Kajems, hvorfor funker ikke kondensator-mikrofonen? Nå må vi bare få den her riktig vei. Men er det sånn 3 inn, eller er det 3 ut? Det burde jo være 3 inn og 1 ut. Det er mest sannsynlig 3 inn. Det kan hende det sier bang nå. Åh... Bang! Åh, det var ikke bang, det var bang. Åh, ja, ok. Ok, da gjør vi sånn, og så må vi hente flere kopperkabler. Har vi flere? Ja. Hvis det smeller en gang til, så har vi ikke nok. Nå da. Men nå er det dag da. Så nå vet du hva han får. Det smeller ikke mye. Ja, men MF1 får mye. Men spørsmålet er om han gir noe ut. Det står jo at han gir 128 ut, da. Ja, men jeg tror han står uansett. Nei, hvis jeg gjør sånn. Hvis jeg gjør sånn. Ja vel. Nei. Da er spørsmålet egentlig... Men nå har vi evig mye strøm her borte i hvert fall, så... Men det ser ut som det holder nå, da. Ja da. Ok. I verste fall, hvis det ikke går, så tar vi bare alt direkte fra denne her. Så, i det tingene her. Nei, farkretten går ikke. For vi må ha batboksen til å... ta den ut lite nok, sant? Ja. Så vi får 32. 32 ut. Er det mulig? Vi sier 32 ampere, siden det er deg. Nå skal jeg prøve på noen ting. Ja. Han gir ikke noe ut. Ble det stille? Ja, jeg sitter og tenker litt her nå, kanskje... Jeg konser! Hvor skal denne her nå? Jeg tror det er kablene som ikke er sterke nok. Ja, det er nok sikkert noe sant. Er det mulig? Skal det være hullbeint ut i vattnet hele veien her? Hvis jeg kan si noe nå, så tror ikke jeg vi kan filme så veldig mye mer. Hva da? Jeg begynner å få litt dårlig tid og sånn. Ok. Ja. Så jeg tror vi får ta en litt kort episode da. Ja, okay. Vi får... rekorde noe litt senere. Eller, rekorde litt senere enn lengre. På dere. Neste episode blir litt lengre på grunn av at denne blir litt kort. Ja, vi får gjøre noe sånt. Ja, kan vi. Vi får gjøre noe sånt. Så får vi prøve å få fiksa det her til neste episode. Ja. Ja. Det får vi. Noen som forresten har noen tips? Ja, har ikke tips. Har ikke noen tips til dere ikke har lyst til å se og spille? Har ikke tips på hvordan du kan få vatten til å slutte å renne i dette greiene her? Det går ikke. Det går ikke, nei. Jeg merket det.
Det funker i hvert fall ikke ut av cooked pork chop. Men skulle jeg ta outroen i dag? Ja, du skulle ta outroen i dag. Yay. Ok. Legg inn en like om dere likte denne videoen og det dere så. Kommenter gjerne hva dere syns at vi burde lage eller bygge. Ja. Og selvfølgelig abonner på både Focus on Gaming og MaxMax. Mhm, do it. For a while. Så prekes vi i neste episode. Yes, det gjør vi. Vi prekes ikke bare. Ja. Next. Ha det bra. Snakkast. Vi snakkast. I seek you out. Flay you.